går mot døra. Dukker tak i han har tenkt 1000 ganger fra døra. Som vanlig kledd i svart. Et blekt ansikt med en matchende bart. En matchende bart. Trappa dit jævla lang. Arne neder på en depressiv sang. Nede venter nok en dør. Hør igjen når du tenker Arne, er jeg sikker på jeg dør. Hva er meningen med livet, lurer Arne? Hvis han har stør og finner svaret, snubler Arne. Trappetrinn på trappetrinn, han brekker stadig ben. Og vips, der knuses ansiktet, nå er ikke Arne særlig ben. Lakken brekker i en tørsprøtt knekk, og hjernen tynger ut av en diger sprekk. Begge øya spretter ut, og nei, tenker Arne. Det ser ikke ut, Arne var en stjerne som ble nektet å skinne.